Da skal vi ta en liten ting om glasering. Her har vi et stykke med svineflatbiff, eller svineplomme, som også man kan si. Dette her jo et relativt mørt kjøtt, men svin, spesielt sånne stykningsdeler som det her, har veldig lite fett på seg. Det veldig magert. Så vi skal glasere nå i dag med honning og rødvin. Det vi gjør da, da krydrer vi først svinet. Og så skal vi steke det i panna. Det vi gjør da, mot slutten av steketiden, da tar vi og tilsetter honning og rødvin, og så skal vi stå og glasere dette her over kjøttet, slik at det får en fantastisk fin overflate, og vi får god smak av honning og vin. Har man i dette her for tidlig, så brenner det seg fort, spesielt om man bruker honning, for det jo mye sukker som gjør at det karamelliserer. Og da kan det fort bli brent. Her lønner det seg også hvis man skal gjøre det helt ferdig i panna og ha et kjøttstykke som ikke bruker alt for lang tid. Og steke ferdig, slik at det ikke tar veldig, veldig lang tid. Her steker vi det av i cirka 5-6 minutter, og da er det klart. Det skal bare stå og hvile seg litt, og så kan det serveres. Vi svir det først kun av i olje. Vi bruker ikke smør før eventuelt helt på slutten. Da har vi på honningen. Så skal vi ha på rødvin. Da det viktig at vi hele tiden sørger for at den her baker seg og ruller seg godt i den her smeten. Og tilsetter vi også litt smør når alt har blandet seg godt i panna. Som dere ser her nå, så begynner det allerede å legge seg fin glasering rundt svinet. Det vi også kan gjøre nå, for å vise det, nå kunne vi stekt den helt ferdig i panne, men hvis du har et kjøttstykke som krever litt lengre tid, så kan vi vise hvordan vi kan gjøre det. Da kjøttet nesten glasert ferdig her. Så tar vi resten av nesten all glasen, ikke alt, hele over. Og så kan vi bake den videre i ovnen, så sparer vi litt glasering som vi kan ha på til slutt når vi tar den ut av ovnen. Der svinet, det ser veldig fint ut. Så tar vi litt av den gode glasen vi hadde igjen der. Kan man se hvor fint kjøttet ser ut. Veldig fint og blankt på utsiden. Ser man? Helt perfekt stykke. Glasert svin. Fortsatt litt farge i. Han gjennomstekt, men han holder fortsatt på all væsken.